Ja, og for å begynne om en liten løte, så kom bare langt inn i høttene. Plåser her fremme i eisen, det er ikke smedest. Det er så langsomt så gjennom dere har haft samfelagsmøtene at nå er bare å sette seg fremst rekke. Plåser eisen her i ivre. Så kom endelig inn. God kväll. Välkomna till Sangmøti. Vi får börja nu, vi får synja en sang och Nils Pauli kommer upp att börja. Vi får tacka och gör ut det om alla tog hinsa med Jesus är.
Ja, hjertelig velkommen et sånn, en affær, og tykker som er ved inn. Kom endelig nærmere, plass langt inne, så til å komme. Tykker jeg, 3 år siden, samfunnsmøtet våre, det ikke, vi får ikke skrive, nøytjan. 20 var ikke, siste år ble det avlyst, nå det greier, og tog det en særlig glede at jeg kunne savnes, og bjør deg til å være hjertelig velkommen til samfunnsmøtene 2022, og eisene til kvöld i kvöld, heter her har vi kallet for et sangmøte, tog løyvågen eisene til å ha vittnesbord og tale, men det var noen sanger, og for å synge lovsangen sammen, akkurat så løsner som David, heter hans år, som stand om for her, fra Salme 434, Gjeri Herran, Storan sammen vi mer, let dere sammen sette navn hans høgt. Og derfor jeg gjøre, i Samfelagsstevnan, og for å ta de gamle klassikerne som langt av sunge, det har vært flere nødgjør. Og så fikk jeg høre Maria Leygarkvøld og bare Leygarkvøld komme til synge, og for å høre en vittnesbord fra Thomasen Jakobsen, og Jon Ferre kommer at tale til dere, sett ned av møtene. Så let dere gjøre Herren Storan sammen, at synge hans lov, og hans pris, og vana det så løsner at noe av dere kunne si at jeg har glede, at han lever. At han lever. Og kanskje omkratikken kommet her for det første fer, og jeg har ikke opplevd at Jesus lever verligende i tøyne løyve, og vana det være så løsner at dere kunne få et møte ved han eisne i kvöld. Så let dere be sammen at Herren skal sikne hese her, løt noe sammen. Herre Jesus, og ønsker takk til her for at jeg enda fyr mulig at savnes til samflagsmøter. Takk for disse rike tradisjonene som har vært en stor signing for til folkefølgen, og be om Herre at det som blir sunnkje og sagt og tala og i kvöld eisne, man gjør til historien, Herre. Og be om Herre at man får løyve til å sutje til historien, og at kunne vittne at du lever og at du stor. Herre, sina kvölde og be og i Jesu navn. Amen. Ja, møte vi strøyma, så velkommen til tiggene som av neten. Og tigger man gjerne sier øren fra at det er strøyma. Så en for hjertelig velkommen og for at synge sammen. Gjør så vel. Ja. Vi får synge når sanger sammen, Aren, Maria, kommer opp at ha en sang for dere. Vi får synge Stor Herre min
Han nästa sangren vi Guds kärlek ett under. Allt vi reisast. Han synger ofta bättre när man ständer upp. Så är vi för att få en framförsel från Mario. Synja vid 2 chamar.
Hej. Då är det så jag det kom. Ja, jag blev så spurt om jag kunde synja. Och jag har valt för sanger som är alltid passar väl oss till verset som är tema. Ger Herren störa med mer. Det första är en som vi håller upprunnande norska sånger som heter Jag vill göra mitt liv till en lovsång. Anne Johansen har omsett. Vi hade han säger så gott i Nyland och jag vill göra mitt liv till en lovsång till tyn. Låt kvar en tona och pröjs till tyn vera. Och i döm min glädje och i döm min sorg vill jag leva mitt liv till Guds är. Jag vill geva till Herren min lovsång och vill tacka till vi min röd. Tacka för tåmald och nöje. Tacka för att du är vår görst. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till tyn. Lät kvantona och pröjs till din vera. Och i dövon vi glädje, och i dövon vi sorg. Vill en liva mot liv till Guds ära. Och ingen annan är värdur min lovsång. Oj natt du, Herre, oj gjør min sång. Och i himlen till evig tojer ska min lovsång gå ära ditt namn. Jag vill göra mitt liv till en lovsång till tyn. Lät kvantona och pröjs till din vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill en liva mot liv till Guds ära. Och om sånger min än skulle vikna. Och av ofri och ströj tackna skall. Herre, öppna jag nåt mot hjärsta. Herre, vis smärtan fri till mig gav. Du jag vill göra mot liv till en lovsång till tyn. Lät kvantona och pröjs till din vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill en liva mot liv till Guds ära. Jag vill göra mot liv till en lovsång till tyn. Lät kvantona och pröjs till din vera. Och i dövon vi glädje och i dövon vi sorg. Vill en liva mot liv till Guds ära. Vi syns ju en chat som ösner en av Sangos ligger mer nära hjärtan. Han är nummer 326 och i bögen hvis onkel har bok vid i kväll. Det Sangor som Erla Bergam har omsett först. Vi hade det ser så väl låsing att göra den lite hot höjer hans. Och vi har sån hopp att tid att kunna göra Herrens större vi mer.
Min Jesus, min Herre, hånden større som tu, løyve mot alt, hun skalt, min frelsare tu øya her. Min styrke, mot skole, park min og klætter tu erst, meie og mått, kvannanda drått, berge som fort her. Lovsingen gjør det litt hatt, høyer hans, sånggården med fra kjekve til las, fjallnøyen nyor har havsens brus, ta til navn, verur nevnt, samoina fyllt tu vi sannsyn til tøyn, tu er styrke og kærløyga mun, og ikke kan mætas vi lyfte i fæk ut her. Min Jesus, min Herre, ånden større som tu, løyve mot alt, hun skalt, min frelsare tu øya her. Min styrke, mot skole, borg min og klætter tu erst, meie og mått, kvann anda drått, berge som fort her. Lovsingen gjør det litt hatt, høyer hans, sånggården med fra kjekve til las, fjallnøyen nyor har havsens brus, ta du navn, verur nevnt, samoina fyllt tu vi sannsyn til tøyn, tu er styrke og kærløyga mun, og ikke kan mætas vi lyfte i fæk, og ikke kan mætas vi lyfte i fæk, og ikke kan mætas vi lyfte i fæk ut her. Takk. Hej. Ja, jeg ble spurt om at ha en vittnesbord, og det vil jeg gjerne. Jeg heter Ei, og kommer fra Kallbakk, og jeg kan si at jeg er frelst. Så i en affær så var jeg fortapt, så i alle mennesker har synda, og det har fattet stort gods, og det god tåler ikke synd, så jeg var skilt fra gode, og kunne ikke komme til hans eller være til honom. Men han elskar heimen, så nek at han gav sin son at dødja for okra synder, kjølt om han, altså Jesus, omkant du selv vil synda,
Og selv om Jesus var i deia enkest, eller ordentlig bensjen, så yngste han allukal at dødja for meg og for okkon. Og ja, så vi bare vet trygg på Jesus, at han døy for okkara synder kunne være frelst. Her som trygg vi og tog kan stand her og si at frelst, eller bjerga, og tog kan jeg si at Jesus, han min herre og frelsare. Jeg halte at det kan være, eller jeg kan til tog ha sånn det ringt vi å skilje akkurat hva det som vittne om, eller hvordan jeg skal vittne tog, altså sjålande om Jesus, men hva han har gjort i min liv, eller altså fire med, da virker ikke alt så reelle størst. Til Arne var frelst, så var jeg en pura vanlig jenta i førjen, og at han var frelst, så var jeg eisen en pura vanlig jenta i førjen. Det kan nok til virka, eller så ikke ut som så lojt av å være frelster, i utføren kanskje her i førjen, men hvis vi ikke sørger det, så det lukket en kjempestor brøyting som hendte i min liv. Tog jeg som var en fortapte syndere, nå en frelster syndere. Og uansett hva det hender, uansett hva det gjør, eller hva hender ved meg, uansett hva det færre, så vet jeg at jeg er trygg og hånden til Gud. Han forhånger at jeg slipper sånne bøttene. Og om jeg kanskje om jeg har et indsvers, så det kanskje det som stender i Rombraun 5, 8. Og her stender, men Gud viser kærlega sønn til okkara, via Kristus døye for okkon, men jeg vet enn vår syndere. Og som vi husker om etter verset, og husker om hva det kostet i hånden i verleggene, og at han gjør det selv om hvor jeg vet hvor jeg han vet eisen hvor jeg at jeg synte i atter og atter, og vi synte, så gjør han det likevel. Man tar ikke være til verst at fylle hånden og gjøre navn hans er størst sammen. Jeg halte ofte at det kan koste meg så øyelig, selv om det faktisk ikke så rannig å passe, og eller i øtlenføren, i mån til, hvis jeg husker om det som jeg har vunnet sammen med honom, at det er et liv. Så jeg skal ikke være så lenge, men om du ivast, så vil bare ikke der at kanskje spørre omkring som vil gjøre prata i kveld, etla leste sjølver, etla sjølv, i Bibelen, her stender alt. Og som det som kom fram og gjør møtene om kvöldet, så det jo ikke bare forståttlegere at disse møtene gjør det. Selv om det som hona litt. Hette heller ikke en mening, det som jeg sier, ikke bare en mening om hvordan jeg alltid at livet er å være, eller hvordan tingene henger sammen. Jeg sier at hun etter alt avgjørende for hva vi enda tar vi fra herfra. Så tror vi bare ikke at jeg kan ta til den. Det er verst, ja. Amen. Takk Maria for vägrans sang og ei for vittnesbörden. Nast hanger vi fra Sinja nu, han sier så, at ta uttrykk mun tidsveig. Kristus heldur fast, fresting herjar motesveig, hammar heldur fast. Orsi ei a verja borg, kjenne kvarja last, og hjärsta fyllt av sorg, hammar heldur fast. Så sier Neile, hammar heldur fast, hammar heldur fast. Tui mun viner elskar meg, hammar heldur fast. Det ikke fantastisk at jeg en herre som elsker oss som jeg. Jeg synes ikke, herre, hammar heldur fast.
Arn bara läggen kommer han framförsle. Så syns vi tack för det frälsarna. Halt vi reisast. Tack
nu kommer bara lätsna att framföra för och och efter det kommer Jan Ferro att tala. Ja, god kveld, og takk for at jeg også fikk lov å være her i kveld. Og ja, det fantastisk at jeg sånne folk. Og ja, og så det at man ikke sånn som alle. Vi er sånne, ikke? Det fantastisk. Så det godt å være av Samfelagsstevnan etter. Og fantastisk at så jeg ser her unge synge og spille. Det helt fantastisk. Det jeg utrolig glad om. Og jeg er ferdig at synge, ja, eller så ikke sanger, anbaks langt i tåse, som var igjen. Den første jeg fikk en tekst her for sommer, fra en pura, ikke pura utkjente versjoner, men det var fra sommer kanskje vant at man ikke får som ting, men han kom i teksten og spurte meg om syngen av sangen, som øyder av ønsken In Jesus' name I pray, til en sanger av Charlie Pride, som jeg fikk, og han tuttet til først, og en utkjenter tøyere, og av først kunne øyder en feir gjemmer meg, og det en vøker bøn. Feir gjemmer meg, og vida gjera vel. Feir gjemmer derve, at si at her skal. Lät inanda tala, ikke megna man. Feir vir mar tja, tu sjálvur ikke kan. Ta mun hjertans bøn. Feir lät meg skoa, tøyne under vuja kvær. Gleast ta väkra, og ta gåa eia sær. Hjärsta mot turanse, feir ver marcha. Lät me tåla frostingar, ta herras löjgar av. Ta mun hjärstans bön. Feir hjalt mer jögnum, ta troblo svar og tøy. Ver to värnd og verja, og kvull ta harnar strøy. Og tung mun bira, og gerst trong mun løy. Feir løy til mune fett, så vidle støy. Ta mun hjertans bøn. Lät oi hungur valda, ver tui trøtt alt tui nær. Feir lät oi øvun sjugo, få av valda mer. Feir ek borstøtta, og iva mer ur sal. Ver to bjerste viden, ui lyser mer amal. Ta mun hjertans bøn. Amen.
Ja, Tanasti en som jeg ikke har sunnet, han faktisk en norsk sanger, og nå sang Maria, en utrolig vekkeren. Opprona norskan sang av førskolen halde jeg, og han norsk og søttet. Men jeg synes jo en norskan sang, og jeg husker om at det var så Jerry Herran Stauran sang, vi mer lett å kunne sammensette navn har sagt. Og så leser vi at Jesus sier at han gjør åkken heter bøy at vi skulle elska hver annan. Og så leser vi hvor er det i Galatia braunen at et vers sier at bedre hver annars blir det akkurat hvordan det stender. Det alltid essensen og jeg snir sannsjonen som heter jeg ser. Og her sikkert onker som tog bedre norsk enn jeg, men det ikke vi. Jeg ser at du trøtt, men jeg kan ikke gå. Alla skrita for deg. Du må gå dig sjøl, men jeg vil gå dig med deg. Jeg vil gå dig med deg. Jeg ser du hadde vondt, men jeg kan ikke grina. Alla tårene for deg. Du må grina dig sjøl, men jeg vil grina med deg. Jeg vil grina med deg. Jeg ser du vil jobb, men jeg kan ikke leve livet for deg. Du må leve det selv, men jeg vil leve med deg. Jeg vil leve med deg. Jeg ser at du redd, men jeg kan ikke gå i døden for deg. Du må smaka han sjøl, men jeg gjør død til liv for deg. Jeg gjør død til liv for deg. Jeg har gjort død til liv for deg. Jeg tror ikke klokkene, men jeg husker at jeg har en sang til. Og han ur nødje sangbøk, og han vet det vekker sanger om til at komme til Jesus. Og at synge om han, og at gråta til honom, og glede til honom, og komme hjem til han, til enda hans. Særde synda træler. Særde synda træler, fjärst av vanda ved. Har Jesus kallar han, vill hitta till. Och kom till Jesus, kom till Jesus, kom till Jesus. Och liv
Tuina synda bire, litte han av tær. Og vi hans blåe synd tunn ransa vær. Så syng om Jesus, syng om Jesus, syng om Jesus og liv. Ta som baden tu stettlar, tuine fyrst og sti. Om tu fadler minst, vid snava vi. Kom lyda Jesus, lyda Jesus, lyda Jesus og liv. Kanska tu i løtum, øyna kjenner til. Stormor og mista tøynun vei. Ta bi til Jesus, bi til Jesus, bi til Jesus og liv. Flyter salen iver, taunar svøyma hot. Ta tær i barme Leygar hjärsta kopp. Ber prøys til Jesus, prøys til Jesus, prøys til Jesus og liv. Ber prøys til Jesus, prøys til Jesus, prøys til Jesus og liv. Ta i der svinnur, løyvelige vi fagna je, ta fly du gjerra ver. Flyd heim til Jesus, heim til Jesus, heim til Jesus og liv. Det är dåligt av her. Det var sikna som Agnes Paule og Barer og andre har sagt at vi kunne være sauna i at. Og så takk til dere som kjipar fyrir og Sintja og tusen takk for at jeg bruker dere gav for Herren Jesus. Og det så godt at jeg bruker sånne krefter for Herren, sånne gaver, sånne tøy, sånne orske. Og sanger som jeg har sunnet i Atlandet, vi hørte igjen i morgen, det sånne her vill du voja livtut halt at boa åre tun frelsara som feien frelser teg. Det det som Herren kallar oss til. Han innskjer at vi som kjenner Herren, vi bruker okra krefter. Vi har ikke alt så med evner. Vi tar nekva gaver her i kveld. Men Herren innskjer at du brukar tøyne evner, og at jeg bruker mine evner. Og det godt å vite at vi nu kunne samlas atter, og det vil valsikta nu er så det er å kunne halse på artikken som man kan gjøre på en særlig måte at det er samfelagsmøter. Herren sikna til, og varvøyda til, og være tjat her til som høyre med kvalbeie tid som er i her, og til som høyre med ångstens i fargen eller hvert var stadder,
at Herren skal komme til tøyen, til min innerlige bøn. Jeg kan si bare for meg selv at hatt punkten min liv her til å være ta og oppleve at mennesker er blevet frelst. Jeg kunne være sammen med en ganske unge dronje, eller unge jente, som er givet sitt liv til Jesus. Og det er enda malet vi har evangeliske møter. Det stender i Bibelen, og det vet jeg, at evangeliet er kraft Guds til frelse for kvantan som tror. Og det er det som vi ikke har boet. Min bønnekveld er den kraften som bor i mer. Det Gud bor i mer. Han skal røkke alt tøyen. Og det evnes med av alt som vi skal komme, at det skal så vel, det er så døylig sanns det av alt. Fantastisk. Han helder fast. Hva er det godt. At kunne synge hese her fantastiske sannsene. Og det er så mange folk her i kveld, og det er mange kanskje vennene som også høyre åkken ned til noen. Så det er pura vennløst til åkken, og ikke mer å vite hvordan onker andre, hvordan to hever det. Men, og hva er det godt å vite? Jeg kan si å vite at jeg var et øyn. Jeg var et øyn som vet hvordan to hever det. Han kjenner tøyne støve, han kjenner standen, der han kjenner tøyt hjärsta. Og det er han som vi samlas om, synge om, prate om, og som vi bia til. Og minst til, han ser tøyt hjärsta. Bant nu, og varst du kvært øysene? God hever ikke glemt det. Nei, han er her, han er til røyer, at hjelpa til her. Sånn så det, så har vi bia herran om at visa meg kvært jeg skal bære fram i kvöld. Tog han lovar i åren at han skal djeva okon årene ta i vid leta opp munnen og tala om han. Det er en djeva lyft jo om ta i vid gjerra til. Og det er også min bøn til tøyen og god. Og Jesu navn at du skal djeva mer år. Og Herre Jesus som fra tær til gjørsten i kvöld. Vi leser i Prætgarnen kapitel 12, eller olvarsamme kapittel. Her leser vi det vers 13 og 14, at ta i enten kjemmer, ta for god, det er olvarsamt, ta for god, at dreia til døms, åkt og kvørst, versk, ta i han dømer, alt det som langt til å være så godt, etla ilt. Og det slår meg nå en dag, jeg sier det ved kone mine, Gerda, hvordan for det er standa og jeg og Guds tandagen, ta i livet i livet, jeg skal standa framfor Gud. Hva for en maver vær jeg overføre? Hva for en maver er han? Ta i alt vil pilkot han er, alt er blivet nætje og best og åpenbest. For Gud. Det sier Bibelen, det er være så sånn det. Og hvordan vil vi til tandagen? Hva bygde du til et liv av? Hva er tøyen verja? Da du skal møte gode. Bibelen sier det bare ikke, og gjør det til røyer. At møte gode tøyen. Og det stender også at først knæ skal øyne der på ikke se, og hver tunga skal gjøtta at Jesus er Herre. Det er alvarsamt. Og det tøy vi kunnkjer evangeliet. Og tøy, og men jeg har bies av det så synes det det er lettere at her oppe testa daglig. Her er jeg daglig, og det er så valsikla her og en høyma samkomme. Men da man vil begynne å ta seg samflagsmøten, så kommer sånn nei av, og man vet ikke hva man skal tale om. Ja, bi herren om hos meg. Hva jeg skal tale om hjelp og råd i kveld. Og med en løyde, og med en bæ, så kommer frem av et tilfelle som ikke å bære frem i kveld til tøyen. Det er en spurninger. Det er spurninger for jeg seta. Og du skal ikke svære en herst, men hoksa bare inn i hjertan, og inn i tøyen og høyla. Spurningen hesen. Hvor moneren
og at være frelster, og at være ofrelster. Hva helt to at måneren er å være frelster, etla ofrelster. De fleste folkene bedre enn de ofrelste? Hever God reparera okkon som sier okkon være frelst? Han reparera mot gamla mennesker og gjørst med bedre enn hine? Sverre et grått nøy. Måneren ikke vidt sjølve. Det gjør vi øyelig ofte til. Vi vil alltid dyrke mennesker. Hatter så god kvinne, hatter så god med. Så ser det automatisk underlagre enn hese falskene. Men hatter ikke det som Bibelen lærer. Bibelen lærer at det bare øyn som måneren. Det bare øyn som midteplen og i året gods og i frelse og atlan gods. Og tøy månene med de frelste og de ofrelste, ikke nækka vi tær, og nækka vi mer. Nei, måneren god sjálfur. Og spurningen hever to tidje og i møte Jesus. Hever to givet ut liv til Herre Jesus, som det var sunt om det så vakkert. At djeva sitt liv ifra til Jesus. Og sånn tar løyene vøyker, så helt han noe fast. At helga seg til han, ikke til å vite perfekt, men til han da. Bibelen sier det pura grått, til dømes i Aposteltønnen 4 fra vers 8, at det bare i øyne navnet, bare i øyne personer, at evet liv å få. Her sier Peter, filtre av Hellige Andan, at det bare vid navnet Jesu Krist, Nazarerans, som god vakte opp fra innom deg, at nækar kan være grøtter. Og så sier han videre, og frelsa ikke i nøkron øron, helter ikke næka annan navn under himmelig givet mellom mennesker enn Jesus Kristus, som vid skulle være frelst vi. Rombrevet tog ikke sier, tog to vi munnen on jottar Jesus som Herre, og trust og hjertan on at god røst i han opp fra en av deg, så kan du kanskje bli frelst der, nei, så skalt to være vi et bløyva frelster. Og så stender Lysen 17, 13 verset, kvørt han, øysne to, og kvørt han, som kattlar av navn Herrans, han skal være frelster. Ikke kan ikke sette spørne til vi Guds år. Han skal være frelster. Vi tar ikke rett til at han kan bortsett av oss noen år. Men spørningen hever to kattla av Herren Jesus. Du tar låten at du kattler av Jesus. Det sier brev kapittel 6, så fantastisk kapittel. Her stender det at han tog inn borgsmæver, et flott førestår, borgsmæver, og av øren maler stender tøyn garanter, fire tøyne frelse for gode ferien. Han vil tøyn garanter. Det finnes da ikke bedre garanter enn Jesus. Den fullkomne kongren salveie, Messias, han tøyn garanter. Og så stender det løsens 17, Hebreerbrev 25, og tøy kan han, ikke to, ikke tøy kan han øysene fullkommelige frelsa teg, hverje teg, jo teg, som kommer til god, vi hverjon, jo, vi Jesus, det bare Jesus, det bare Jesus som frelser, og ikke annar. Tøy Jesus lever alltid at bia fire tøymon frelst, så stender da. Og ta god sier at du fullkomlig frelst, og trygg Jesus, tåret du så at gjøre god til liknare.
en gammel søva som jeg har lyst, og hun nok bare menn, det gitt ikke hun fra verløgene, men hun gav til å lære oss nækka. Det var en søva om en mamma og en son. Så ble sonen vaksen, og han fer bostret i andre land til arbeid. Og han bor i Øreland, men hver måned sendte han mamma sine penger. Han var gav i mamma sine. Selv var det vært det. Så hun kunne liva for handlene kjøpte, og det var snakket og pent i husene som hun nåtte. Men så sa folk at støvan praktisk av mammene, hun kjøpte ikke inn langer med alt. Et eller annet minne, huset forfall. Hun gikk og slitt noen klær, og akkurat var gale. Så en dag igjen, for øyn her i bygden inn av ikke så gamle mammen, for jeg vet hva var avfatt. Og hun grøyde fra at sonen sendte henne framvis brøv. Men nu var han ikke pengaselar i langer, bare så var en bøyløt, kallet han da, som var i uisen her, kom lotten om. Men så førte jeg et hitjakt at det var for bøyløt. Det var det tjekkar. Det var det peninger lukket, men mamman sa ikke, hun kjente ikke hva det var, hun sa ikke vire ui, tog som hun fikk fra sånn. Det er samme spørningeren som vi har til tog inn. Sørst du vire ui Jesus? Sørst du hva vire han hever? Han hever alt vire. Du hever ångan chans at komme og være samt med god utenom Jesus. Jesus tøyn vevn. Jesus tøyn øynaste chanser. Jeg en gauan vin, som jeg ofta prater ved, og en brennande vin, som tjener herran hon. Og så en dag så prater vi sammen. Vi prater om så godt det er Jesus. Og så sier jeg, kjalte vi var imenska mal om onker ting. Det er alt det fineste leie. Men så sier jeg, at kunne vi være samt om, at det er godt å vite, at vi bare en dag kunne møtes hjemme til Jesus. Men ta svære jeg etter. Ja, jeg vågner da. Hesen kære brøren, som elsker Jesus, som tjener håren, han helt ikke ordentlig at det var nok. Han ville liksom hjelpe Jesus at halte honom fast og i hese frelsene, men hva sunker vet du, Janne? Han mer helter fast. Det er han. Og hvis vi tenker på i planen, stendet det så at det kommer til frelsene. Stendet det her at du skal hjelpe Jesus å frelse til. Hva stender i hans tutje? Her stender seier moin. Han tåser om okken her. Bøtt moine, seier moin. Høyre rødt moina. Jeg kjenner han, og han fylker meg. Og jeg kjever honom av et liv. Og han skal aldri, og i atler over fortapast. Og nå står han jo, ånden skal røyve han ur hånd moine. Fæger moin som giver meg han, større enn ødel. Og ånden kan røyve næka ur hånd. Fæger moin så stør han frelsan. Tog kunne vi se til herran høgt som et evne Du visste jeg ikke god helt og mer kvært vi så skyle. Hatt det tog en rattar støv om som man sier iver for gode. Om du seter tog et avleid av Herren Jesus Kristus. Nekka annet så til. Nekka annet så til at vi som tryggvande har strøy er sint i akkurat løyve. Som da ikke kommer fram nå i kveld vi har sunnkje. Og kanskje du kjedder, kanskje du nybråten av tog. Hva du kvært? Har du givet løyve til Jesus? Hva du kvært? Det at du strøyest vi sint. For mer det beste prekkfyret at du føtter av noe. At du hever finner andre gods. Det han som visker ut der. At viska og vilja til gå og vilja gods. Og tog det at du hever ringa samviske. Tja, de er ofreste. Her ingen høyla arbeid. De har ikke finnet høyla andan. De kjenner ikke Jesus. Men til tog at han ut her. At du strøyest. Jeg tog seg en dag, det var for noen år så gjerne. Vi og en mann. Og han kom gratande til meg. Og det var en fantastisk samråd. Og det er en kære bror som elsker Jesus.
Men og løyven så var ting kommet inn. Han sier, han så kjedder at det ikke en bedre firement for mine bød, for mine kone. Og varst du kvært, nå ives det om frelster. Og vi sier takk nye. Vi får lese noe om, jeg har nevnt akkurat om flere andre i åregods, som sier hetta, og hjertet fullt av sorg som vi sunker, han mer helter fast. Og med han leser så versen, så sa jeg, hvordan vågene kom atter og igjen. Du frelsen bytter ikke om du i gau. Frelsen bytter av at Jesus gauer. Han borgsmæveren og garanteren. Han frelst det. Og han røyner av virke ut her og mer. Vilja virka og vilja etter søgnen gaua. Vilja. Vi må ikke gløyme det. Altså, lunch som vi her gjør. Så holdt i akkurat kjastat. Så sinten utan om åken og i åken. Han kampen, han endar ikke her. Han fer ikke enda av det som gjør. Vi har tvær naturer. Det pura lokest. Men dette kommer til frelsene. Dette kommer til rettvisgjøringene. Da kunne vi sitere 17 Timoteus 2:13. Her stender, du vid avtrykk, verur han tau, verande tryggvor, tog avnokta seg sjølvan, kan han ikke. Det ikke fantastisk? Jeg halte at togjen kommer i færen, skal bare enda ved å nevne lott. Det så fantastisk at suttja skriften, hvordan vel hun honker sammen. Og Bibelen sier vi til, verur til, og en gau med å komme til Jesus, Nicodemus, han dodde sikkert gamla testamentet utan vet. Og han kom til Jesus og taler flott år, men Jesus sier vi igjen, stekk han, verur ein ikke fødder av nudjon, kan han ikke suttja rujtje gods. Så kan jeg spørre, hvordan veri så fødder av nudjon? Sverre i Bibelen. Johannes kapittel 8, vers 12 og 13. Så mongon som tog imot i hånden, gav han mått at være bødengods. For Jon, tøymen som tryggva navn hans her, så stendte det, tei jo født. Det tar vi være født av nudjon. Tei jo født av for Jon. God. Det ikke fantastisk. Hette evangeliet. Hette vånen. Hvis jeg hette ikke vær, så ikke kunne hele samfunnsmøter. Så ikke kunne ha samkommer og kyrkjer. Du hette akkurat øyneste vån. Til Jesus, mannen at den fatlen. Øysten og to. Men til øyn som kan takke bostøyt her, som være tungaranter om himmelen. La meg så enda vi lott. Han var svikalig, ja. Han leser lokka til Sodoma, han bjøa i enda mannen her og i byen at få sin vilja vi døtron sin. Og han drala i til Ønkland kom inn av bjergkonen, men hver kjør de herren til han dømte Sodoma? Han tog, til Ønkland tog i ujan, og han ville bjergkonen, fører ut ur byen vi honom, æren han dømte endan høym, og han så omvetelig gav mynd av Guds evige frelse. Og så legger det han der ut i Petersbraunen. Her stender det, byen Sodom og Gomorra leie han i øske og dømte tar til undergang. Han sette der såles ham til firedømme som var kommande tøyen vil til livet og i godløs. Det avhengig om en kommande døm. Men så kommer det der. Men han bjerga i hinnom rattvisa lott. Her kommer svære. Lott vær rattvis kjørter. Som, ja, puntes. Han puntes øysene. Men for hans skuld var han frelster og i sønne sal. Og tog min spørninger til tøyen. Hvor måneden av å være frelster og avfrelster? Og spørre faktisk en annen spørninger. Hever to tidsje med Jesus? Øyer to Jesus? Bor han ut her ved andasøynen? Og hva for god? Han kattler i lott for rettvisan. Hesen rettvise. Hva for god han kattler til? Den dagen da du skal møte honom. Amen. Herren sikne til. Og det anker som ikke er blod frelster, kom endelig. Jeg vil gjerne ta oss av dette. Herren sikne til. Amen.
Takk for det til Bayer. Vi får at synge en sang, Arnes Paule kommer opp at enda. Guds nøye med ber, ta ungen våner langer. Aldrig för det. Tycker du kommer till ända då och för jag åter till temat som är för stävnorna Jerry Harran Storan som vi mer lärde jag se man sätta namn hans är högt. Det första stiget och jag sätter Harran högt för i ödla åkon för kvar enstagarna åkon är det bara så. Jag läser en text i Filipperbrevet kapitel 2. Ett känt brott här som det ständer om Jesus kurse och i han som är en evig god blev människa och emukte sig själva och böjde sig. Och så att han att här ständer något eller avhåverst. Det ständer så läsnar. Ta han var en så god, rockna han det inte för byte eller ran att vara jaunlig gods. Nej, av sig själv sägs han undantog. Gjorde sig en så tjänare och var människan lykor. Och ta han stigen fram som människa sätter han sig själv lågt så han var lygen till dejan. Ja, krossdejan. Tøy hever god eisen sett han okkvelig høgt, og givet honom navnet som i vår ødlån navnen Fyrir at i navnet Jesus er kvørst knæ skal bodja seg, tarra som i himmelig tarra som av jøren og tarra som under jøren Og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre, gode feir, til dårt. Og i hesen løven fyrsta stige til å gjøre Herren ståran bodja seg i knø. Hva har gjørst det? Hva har du gjørst det? Hva har du nærgrant å oppleva hese her tingene av en løve som færre skarft, av mistøkken, av skarven velen, og til å bøktige,
og sagt, Jesus, tøyt navn det største. Jeg gjør meg ivrig tøyt av alt. Takk for at du bøykte det nye til meg. Takk for at du som hever haksta og største navn av øtlån. Du ble menneske for mine skuld. Og takk for at du krossdeia og du oppreist. Takk for at det er mennesker som ser det sitt alle av det som du har sagt. Om det som du og det som du gjør. Takk for at det er mennesker får lov å oppleve dine frelse og dine fyrtjøk. Har du vært her? Hattar første stiget til å kunne gjøre Herren stora. Du kan ha sunnet vi i Sanche under kveld. Gjøre Herren stora i Sanche. Men første stiget at bøtja sine knø. Så vannende kan du gjøre det i kveld. Og det var en signal av løt at jeg gjør det som en teenager. Jeg var tinktur og visste at hvis Jesus for å komme atter nå, og for å gjøre opp eisen mot liv, så får det ikke så godt ut. Han hørte mot nære opp. Jeg fikk lov til å bøtja meg, og det var sikna. Det har vært sikna. Og det er godt å kunne være sammen med tiken her, at litt av hans navn opp. Så lukk å bli sammen. Herre Jesus, og takk at jeg fyrir at du bøkte det til okra. Takk fyrir tøyna og silige nøye i måltråken. Takk fyrir tøyna kærleika. Krosseren uttrykk fyrir tøyna omsorgan og fyrir tøyna kærleika. Og takk fyrir at dere har finnet løyve til som kjenner til at bøtjøkken her, det var første stiget til å gjøre tøyt navn størst. Herre, takk for at dere finner løyve til å gjøre tøyt navn sammen. At lytte til opp, og sammen at lytte tøyt navn opp, Herre. Du er større, du kan ikke være større for det om dere sier noen indeslige og velvalgte år. Du er den største, og ikke kan ta bortere av tog verleika. Men Herre, takk for at dere får løyve til at suttje til ståren, som dere frelsere, som skapare, og som han vil helde fast. Herre, vil du signa til folk, og Herre, vil du vidtja til Herre, som enn ikke kjenner til her i kveld, ta bygg rom, og i Jesu navn. Amen. Jeg får komme opp etter om man løter til grav Sundjung Leo til vi omkring løsingen, men jeg kan jo løye meg at spørre Marie, hva sier du til å komme opp etter? Og Sintja, heldur atjer tøyt. Og så husker jeg at dere 18 at jeg kunne synge en felagssang til sørst, og så får jeg komme opp etter. Kan jeg løye meg til? Ja. Tykker årsaka. Og for jeg ser dere nye lort etter Marie, og høyre hese i årene som er sunnsjon, og så får jeg komme opp etter og synge den sørste sangen. Heldur atjer tøyt, ta i stendur ta i stormen, røyser seg bidjan blå, og da streymor fossande fer av sted, leggur skip tøyt ta, et land drøyvort her. Det størst og godt, det kan lyda stå, det kan vel mot storme og strømme stå. Ongen øden kan lyda til tå så stersk, ongen svøyja kan alt Herrens versk. Vi døya atjer som lydes da, bortfast og trygt den bydjan har. Lyftet stendur fast alt anna fer, tanna I tror og sonen han frelstor og ta svøygur oi, ta oi nei ta oi grunn brott bavon og sia fra, oi brott brød at krøp og
og brått ligger skip var strykt som oi hårdest låt. En i deg en strømme ta svuigur oi og du sørst og døp og tungoloi så nattens først og om fjalla skall to vars atjer heldur vid litja vel vi døya atjer som løydes da bort fast og trygt den bildjan har lyfte stendur fast som alt annan fer tann og trøyra sonen han fremstor ta så dimmelater og kvist hav ta vi der og her som alt strøy av her og stormar ruila og bildjur sla her og lum syns at nokko nøy kan nå vi døya atjer som løydes da bort fast og trygt den bildjan har lyften stendur fast om alt annan fer tann og trøyra sonen han fremstor Lyfte stendur fast om allt annat för. Vi får synja en sista Samfelagsstevnan. Lyftsala vissa Jesus i mun.
Ja, takk for i kvöld. Så några praktiska lösningar. Oppe i hus verur i høtlen i her klokkan 12:30. Og la meg si jeg om morgendagen, til så lesner klokkan 11:30 breibråding, minnesmålt i herrans og i Ebenezer, til altså i Ebenezer i morgen klokkan 11:30. Men så fer vi høtlen atter, av middag klokkan 12 badnamøte og i høtlen i her, klokkan 4 oppbyggingarmøte, og klokkan 6, klokkan 9 evangelisk møte i eisen i høtlen her. Og i midten her så blir møtene en nattre som også får bjøve tingene og hjertelig velkommen til. Og tykker velkommen å lete under vita eisene, hvis det er det som kunne lokke deg ned i høtlene. Jeg finner en vita. Ja, så får jeg si takk for i kveld, og av veien ut så får jeg legge merke til at det her kanskje en kaffekopper eller akkurat så lydestøy. Så ferdig etter rakene av til gå her ute. Gjør så vel. Og takk for i kveld.